Hamsun reiste hjem til Norge for å dø. Men legene i Kristiania fant ingen tuberkulose. Bare bronkitt. Men etter å ha sett døden i øynene, får Hamsun en fandenivoldsk innstilling. Hemningene forsvinner. Han prøvde jo først å skrive nærmest som Bjørnstjerne i Bjørnson. Altså bortimot bondefortellinger, og så plutselig så får han denne snuoperasjonen, hvor han finner ut at han skal skrive noe som ingen har skrevet før. Inspirert av Mark Twain kommer Hamsuns litterære forløsning med en selvbiografisk novelle i 1885. Jeg er et ungt geni med et navn så ukjent at ingen annonseredaktør ennå har kunnet stave det riktig. Det er et navn som ingen husker å ha lest. Og et av de verste navn i verden å gjøre berømt. Hamsun. Jeg bruker stadig 5 minutter på å skrive disse noksakte bokstaver. For å vise folk at det verken kan være Hansen, eller Hamsun, eller Hammersund. Men simpelthen Hamsun. Her finner Hamsun stemmen sin. Her er han liksom plutselig fått lillefingeren. En helt ny toneleie. Her er det en helt ny måte hvor språket strømmer på en helt ny måte. Det er mye mer sånne gnistrer da, i hele skildringen. Hamsun fikk nå flere ting på trykk, men tjente ikke mye og måtte låne penger. Etter 1,5 år var gjelda så stor at han på nytt måtte reise til Amerika. Denne gang for å slippe unna kreditorene. Jeg har beregnet sådan i mitt stille sinn at når jeg har tjent nok til å betale min gjeld i Norge og har fått litt på kistebunnen, så kommer jeg tilbake. Gide nå bare ikke tok meg for lang tid. Igjen dro han til Chicago. Og arbeid der med å bygge jernbaneskinner i byen. Forteller veldig interessant om det. Tungt arbeid, men Hamsun var en stor og røslig kar, så han greide det godt nok. Allikevel, og senere, så blir han faktisk trikkekonduktør. En svinaktig vanskelig jobb å være konduktør i Chicago. All den vekslingen. Og så skulle jeg rope ut alle gatenavnene, det verste av alt. Især når det var tåke eller mørkt, og jeg kunne ikke engang skimte skiltene. Noen passasjerer kom av et par tre stasjoner for tidlig, noen kanskje et par tre stasjoner for sent. Hamsun forlot Chicago fordi han fikk sparken som konduktør siden han ofte rota med holdeplassene. Igjen oppsøkte han Minneapolis. Siden sist var det nå kommet et litterært miljø med andre unge norsk-amerikanere. Hos disse var svenske August Strindberg et forbilde. I vanlige teaterstykker ser man skuespillere kaste vinglass. Hos Strindberg kaster man brennende petroleumslamper. Strindberg sto i spissen for en ny generasjon forfattere i Europa som dyrka psykologisk litteratur, nervelitteratur. Deres romaner er særegne. De maler det moderne menneskes nerveliv og gjengir det med brennende sannhetskjærlighet. Hamsun, som kunne alt om desperate sinnsbevegelser, følte seg hjemme i den nye litteraturen. Oppglødd lykkes han endelig i Amerika. Her hvor Dania Hall lå, holdt han 11 foredrag om den nye litteraturen. Men samtidig gikk det opp for ham. Han befant seg på feil kontinent. Hamsun avslutta sine 4 år i Amerika med et oppgjør. I boka Fra det moderne Amerikas åndsliv advarer han mot amerikaniseringen av verden. Til forskjell fra hans, skal vi si, litterære forbilder, sånn som Bjørnstjerne Bjørnson og Christopher Jansson, så var jo de født inn i
overklassen, kan du si, og når de kom til Amerika, så kunne jo de ble så godt ivaretatt og sto så sterkt sosialt og økonomisk at de så det amerikanske samfunn og proletariatet der borte, det så jo de ovenfra fra sin posisjon, naturlig nok. Mens Hamsun jo kom inn som en eiendomsløs og pengeløs person og så dette samfunnet nedenifra som en menig arbeider, og det gir jo helt klart et annet perspektiv på tilværelsen og ser andre ting. Han var jo en proletar. Jeg reiste til Amerika som ung mann, fylt av begeistring for verdens frieste folk og land. Da jeg reiste derfra flere år senere, var jeg trett både av min tro og overtro. Amerika var et tvers igjennom materialistisk samfunn, og hvor guddommen først og fremst het Mammon, at det var pengene som avgjorde alle livets faser, om du hadde en posisjon, om du hadde et navn, om du ble respektert. Amerikanerne er et forretningsfolk. Mellom deres hender blir alt sammen forretninger. Men de er kun et lite åndelig folk. Deres kultur er sørgelig tom. Amerikas moral, det er pengene. Det amerikanske demokratiet var mislykket, siden det bare ga folk penger og ikke ånd. Demokrati? Nei. Jeg kan ikke noe med det. Det går meg imot. Jeg fornekter det av hele min innerste sjel. Det er en eneste stor farse. Hamsun var ikke i tvil lenger. Det var Europa som hadde kultur. Han måtte hjem til nervelitteraturen. Amerikas litteratur er talentfattig. Den har kjærlighet og revolverskudd, men den har ikke livets eget drivende liv. Den mangler sinnsbevegelse. Det er en diktning som har gått lydløst gjennom mitt hode. Jeg unntar Mark Twain. Men jeg just felt at the time in America freed him in some way. And that's one reason Hemingway loved him above all other writers, because he could feel in him something that wasn't strictly European. It's like a horse without reins. Hamsun reiste hjem til det som skulle bli det mest oppsiktsvekkende gjennombruddet i norsk litteraturhistorie. Jeg skal faen tørke meg ikke dø før jeg har gjort en litteratur efter mitt hode.